God morgen alle sammen. Da det onsdag. Jeg har allerede vært på veien et par mil og kommet til Øvre Dividalen. Så her sitter jeg i veikanten og har E6 bak meg og har fantastisk flotte fjell bak meg som dere ser her. Helt nydelig terreng. Så jeg storkoster meg. Lytter på musikk. Trener litt. Lar bare kilometerne flyte. Er i en god flyt nå. Så det var dagens lille start. En liten stemning her på morgenen. More to come. Ha en flott dag.